og så videre. Da har vi det som en julekalender med 24 luker, med 24 episoder, altså 24 videoer i desember. Vi snakker vlogmas, og Selina har alltid veldig gode forslag, altså vlogmas i år. Jeg har jo lyst til å ha vlogmas i år, det eneste jeg bekymret for er om jeg har litt lite innhold til å kunne lage en video hver eneste dag. Nå skjønner jeg også at vlogmas blir på en måte en sånn, det er helt random videoer. Det er videoer som på en måte bare skal være det du gjør den dagen. Og om det ikke gjør så mye, så skal ikke det gjøre så veldig mye. Men jeg tenker jo at Selina sin idé er veldig, veldig god. Å ha 24 luker, enten om det liksom er en liten... Oi... Enten om det er en liten haul, enten om det er generelt bare en vloggedag hvor det passer bedre å vlogge, hvor innholdet er bedre. Om det er å vise nye produkter, om det er å vise julegavetips. Altså, 24 videoer i desember. Jeg kjenner at jeg må liksom manne meg opp allerede. Jeg tenker at i hvert fall det kan være målet, og så vil jeg også ha en del giveaways og litt, og så videre og så videre. Så da har vi fått det ut av verden. Jeg skal gjøre meg klar til vlogmas i dag. Jeg gleder meg altså så mye til jul nå. Jeg kjenner det på hele kroppen. Jeg har liksom... Jeg skal vise etterpå om jeg har gjort klart liksom, kakebokser. Jeg har lyst til å ha juleverste med venner. Jeg vil bake pepperkaker. Jeg har lyst til å gjøre alt i år. 9 år siden jeg har hatt en jul som det her. Jeg har alltid jobbet liksom 100% i jula. Så fra mandag til lørdag, så å si. Hver eneste dag i hele desember har jeg jobbet. Til og med julaften, til og med julaften, til og med romjula. Det er jo veldig mange som gjør det. Jeg ser på meg selv som veldig heldig i år, som faktisk kan jobbe hjemmefra og jobbe sånn her. Jeg skal også ut og kjøpe litt innpakningspapir og gjøre litt klart til det. Så egentlig så har jeg bare lyst til å ha dere med på dagen min. Rett og slett, jeg skal lage en kalendervideo, altså kalendergaver og så videre. Så jeg håper dere har lyst til å være med på det. Nå skal jeg spise my oatmeal. Og her er mine nyvaskede julebokser. Altså, jeg kjøpte vel de her for et par tre år siden. Og så har jeg aldri brukt de. De ligger her nå bare til tørk. Jeg har jo vært på julemesse! Og julemesse er faktisk det aller, aller, aller koseligste jeg vet. I hele verden. Så jeg putter de knekketingene oppi der. Sånne havregreier som det her. Det er veldig enkelt å lage, men det er også veldig godt. Putter vi de oppi der. Så blir det jul igjen. Nå tenker jeg å få litt sminke på dette bleike fjeset. Så jeg skal ha en lett make-up i dag. Jeg skal bare ha en sånn make-up som er til for at jeg skal kunne liksom gjennomføre vanlige hverdagsoppgaver. Så da går vi opp. Sånn som nå, når jeg er så inspirert av jul, jeg bare gleder meg så sinnssykt til jul. Jeg har lyst til å bytte ut den her til en rød beautybedde, liksom, for jeg gleder meg så til jul. Nå kjører jeg meg make-up inn full speed. For moros skyld skal vi se hvor lang tid jeg bruker på en sånn hverdagssminke. Klokka er 11:18. Nå skal jeg prøve å kjappe meg. Kjapp, kjapp, kjapp. Jeg har jo så sykt lyst til å lage en kalender, altså en pakkekalender. Egentlig både til Stuart har jeg veldig lyst til å lage en pakkekalender til. Og sånn til Stuart så tenker jeg, dere husker jo at jeg har hatt et samarbeid med Loco tidligere. Og Loco har også spurt om jeg igjen har lyst til å ha et samarbeid, noe jeg selvfølgelig har lyst til. Og se hva jeg ser nå. Dette er det jeg ser liksom når jeg trykker inn på nettsida deres. Det er jo jule... Altså, hva heter det? Julekalendergaver. Du ser, her koster det 15 kroner for ansiktsmaske. Og her er det sånn klut. Sånn W7, altså make-up-klut som fjerner sminke. Det er jo sånn dritkjekke gaver. Så kanskje jeg skal gjøre det i dag i stedet. Altså, jeg kommer ikke i stedet, for jeg skal uansett ut og kjøpe jule... Hva heter det? Julepapir. Det skal jeg jo kjøpe, så kanskje jeg rett og slett skal lage en julekalender til... Stuart? Ok, men den nærmeste Loco-butikken i forhold til meg, den er i Tønsberg. Da må jeg i hvert fall kjappe meg. Jingle bells, jingle bells. Nå er det julestemning her, dere. Full julekok i huet på Carlsen. Jeg skal i hvert fall ha som mål å komme meg ut av dette hus før klokka er 12, for det tar cirka en time å kjøre til Tønsberg. Jeg gleder meg skikkelig, jeg vet at julegaver er det gøyeste jeg vet. Jeg elsker å kjøpe gaver til andre. Og hvis jeg skal da prøve å finne, hvor mange blir det? 24! 24 gaver til Stuart, det blir selvfølgelig litt sånn smågaver også, men en julekalender føler jeg på en måte man kan få så mye gøy for. Og jeg kommer ikke til å kjøpe masse sånn småtteri som hun ikke får bruk for. Jeg skal finne ting som Stuart skal få bruk for. Til dere som tror det tar veldig lang tid å legge øye-makeup, nei, det gjør det ikke. Kom her, se. Nå legger jeg bare en sånn der litt brun skygge i
globalen, tar ganske mye av den, så den liksom får den intensiteten som jeg ønsker. Og så tar jeg en litt lilla skygge, bare sånn for å få litt dybde her ute. Så lenge man har riktig koster og sånt, så føler jeg egentlig at ting går relativt greit. Tar samme fargene under øyet på samme kosten, og så bare blender jeg liksom overgangene litt sånn fort. Hvorfor kjapper jeg meg så? Jeg har egentlig ganske god tid. Og tror jeg bare jeg har lyst til å bevise for meg selv at det her går fort. For det gjør det. Det tar noen minutter. Sånn. Tar en skimmerskygge på min finger. Og detter den på. Skal være helt ærlig, så er det her veldig ofte min sånn go-to look. Så bare blender jeg akkurat overgangen på skimmeren og den mørke i ytterkant. Tar en liten pencil brush. Som en eyeliner. Det gjør jeg også veldig ofte når jeg har lyst til å fokusere mer på... Det gjør jeg også veldig ofte når jeg har lyst til å fokusere mer på vipper, for med en gang jeg kjører en winged liner, så blir jo sikkert 40% av vippene mine borte, fordi den blir på en måte over... Altså, det svarte tar bort ganske mye av lengden. Så tar jeg på meg mascara og lepper, og så skal vi gå! No! Ok, nå blir det en litt da forsinkelse. Og det her... var det jeg hadde å skrape med baksiden på en håndkrem. Så jeg lurer på en ting mens jeg først var inne på det med vlogmas. Altså nå kjente jeg at jeg fikk så mye inspirasjon. Jeg fikk så mye inspirasjon å se på den videoen til Selina, og jeg hadde satt så pris på om dere hadde delt nede i kommentarfeltet hva dere ønsker å se. Ønsker dere å se mest hverdagsvlogger? Jeg har jo begynt med en sånn liten clean-out-serie. Ønsker dere å se tutorials? Ønsker dere å se liksom juleglam? Glam! Juleglam! Jeg tenker at jeg i hvert fall kommer til å poste fra 1. desember til 24. Åh, jeg blir så stresset av å love noen ting, men noen ganger så passer det bedre enn andre, men det kommer i hvert fall 24 episoder i løpet av desember, kan jeg se for meg. Men del med meg, dere har dritmange gode ideer, og jeg tar de til meg som en svamp. For your words, don't give up, I'm over it. She got love this way, yeah, you know I love all of this. Finally love me naked, sexy is when I'm covered. You say I ain't pretty, but I say I'm beautiful, it's my committee. Say we do grip, I get it. Still look at me, look at me, look at me. If you got little boobs, love it, love it, love it. If you got a big ass, grab it. Okay, la oss starte å plukke. Jeg har fått kjøpt hele julekalenderen. Jeg har også kjøpt litt til meg selv i den posen der. Men hele kalenderen til Stuart ligger nå oppi her. Altså, så kjekt å få gjort all handelen på en plass. Det er en ting jeg skal kjøpe nå. Jeg så de hadde det der. De hadde sånn innpakningpapir. Men jeg tenker at jeg heller vil ha liksom en litt større rull. Så jeg bare kan pakke inn alt det jeg har. I hvert fall, jeg skal hjem nå og finne gavepapir. Alt det der. Jeg kommer midt i rushen. Helt nydelig. Lurt av deg, Eveline. Så da er vi hjemme om 1, 2, 3. Ok, jeg sitter nå i min stue. Jeg har begynt å pakke inn litt gaver. Og det som er så sykt nå, er at jeg har fått så mange ting til en så bra penge. Altså, jeg har kjøpt 24 kalendergaver til Stuart. Jeg har tent lys bak her. Jeg har hentet meg en kopp te. Jeg har kjøpt masse julepapir.
Så det skal bli riktig. Jeg har allerede pakket inn noen gaver. Men jeg har kjøpt sånn her, så liksom hele julekalenderen skal holdes styr på. Her har jeg et reisesett, altså flere forskjellige størrelser på reiseting. Altså en tom flaske med det ene, en tom flaske med det andre, fordi Stuart sover mye borte. Så jeg tenkte at hun kanskje trenger å fylle sjampo, balsam, rens og kremer i sånne reisesett, så det er her. Nå må jo ikke hun se på den her da. Ja, jeg skal bøye om å holde seg unna. Her har jeg pakket inn en maske, for jeg har nemlig kjøpt den her fra L'Oreal, den her fra L'Oreal, og den siste sorte fra L'Oreal. Og den siste sorte fra L'Oreal. Jeg tenker jeg skal hente noen av de julekakene, ja, som jeg snakket om i starten her. Her har jeg pakket inn også noen lepemader. Det er to lepemader i en. Den kunne man ha delt opp i to, men jeg valgte å ha den i en. Jeg har kjøpt en Neutrogena. Altså, Neutrogena. Åh, jeg har veldig problem med å si det ordet. Det her er veldig stort i USA. Jeg har ikke prøvd så veldig mye av det selv, men jeg så de hadde en Daily Scrub. Den så fresh og deilig ut i lyserosa. Så den skal hun få. En sånn søt liten hand sanitizer som du kan ha i veska. Den skal hun få lov til å ha i veska si. Jeg tror ikke den kostet mer enn sånn 15 kroner. Boblestrikk hadde de der også i sånn lyseblå. Jeg stjal dette meg selv. For jeg liker veldig godt sånne boblestrikk. Så det har jeg tatt en til meg selv. Jeg har kjøpt en klesrulle. Og den klesrullen her er mindre enn andre klesruller. Jeg tror den kostet 15 kroner. Det er to stykker. Perfekt å ha enten i veska, i håndveska hvis du reiser. Eller rett og slett å ha i bilen. Så den skal hun få. Se på den her! Det er en liten søt lepemade, den koster 8 kroner, det er lepemade fra Depend, nå er alt for seila, så jeg skal ikke åpne det. Dette er en av de der treatsa, de litt sånn større gavene. Og det er min favorittfarge i Physicians Formula Blush. Den skal jeg vente litt med, for den kan være på slutten av måneden. Jeg har kjøpt masse sheetmasks, for sheetmasks får man aldri nok av. Dette er to i en pakke, jeg tror det koster sånn 25 kroner, det er jo bare morsomt. Skal vi se, har vi noe sånn... Oi, kanskje jeg skal bruke den her først da. Hand sanitizer passer her. Ja, så som jeg sa, at jeg fikk faktisk tak i alle gavene mine der, og det er det som jeg synes er så kjekt med Loco, er at de har på en måte noe for alle. Jeg har også kjøpt litt dyrere ting som faktisk er julegaver. Ikke at det nødvendigvis trenger å være så dyrt, men det er ting som jeg har lagt litt mer penger i. Dette kan være Stuart nummer 4. Altså, jeg husker hypen når det gjelder fudge. Jeg har aldri prøvd fudge sine blåsjampoer før. Men det her er en litt mindre størrelse, jeg vet ikke om det er den originale, men de selger den også til en veldig bra pris, så jeg. De var sånne store, men Stuart er ganske mørk i håret, så jeg tenkte hun trenger jo ikke en så svær en. Det var veldig koselig når jeg var innom i Tønsberg i dag også. Altså, jeg snakker ut klokka 12, det så dere jo. Vet du hva klokka er nå? Klokka er 6. Jeg har brukt nesten 6 timer, nå tar det 1 time tur i tur, og så tok jeg og lada på veien. En neglefil har jeg valgt. Det var sånn 15 kroner det også, fra Depend. Det er jo så kjekt å få sånne ting. Ja, det jeg skulle si at jeg var inne i den butikken i dag. Jeg har jo tidligere vært på Loco sine nettbutikker. Og i dag så var jeg inne i butikken, og det var så koselig, for det var så mange jenter der som fløy rundt med foreldrene sine også bare, å, jeg ønsker meg den der til jul, jeg ønsker meg den til jul. Og der er det på en måte produkter både til voksne og til yngre. Det treffer faktisk ganske mange, og det er jo forskjellige prisklasser på forskjellige ting. Men jeg har jo kjøpt noen julegaver også, blant annet denne. Physicians Formula Bronzer. Jeg er jo veldig glad i butterbronzeren, så den kommer jeg til å gi i gave, ikke i kalendergave. Jeg har også kjøpt Mary Luminizer, fordi alle kan ha en Mary Luminizer highlighter i sitt liv. Så kjøpte jeg selvfølgelig Paradise Mascara, for jeg ble jo helt sjokkert av å se at den lå i hylla der fortsatt, for det var ganske tomt. For det har jo vært Black Friday, så jeg regner med at den ble revet ut. Litt julegaver som jeg kommer til å pakke inn. Også kjøpt Nude Beach palette i en julegave. Det er ingen som får vite hvem som er til hva. For det får dere se på julaften. En liten Batiste tørrshampo skal Stuart få i kalenderen sin. Og de maskene her kan man jo dele opp selvfølgelig og ta i to dager. Så man på en måte får en maske her og en maske der. Det som er litt gøy er at Stuart vet ikke at hun får kalendergave. Nei, eller kalender i det hele tatt. Jeg har jo laget en hel kalender, du. Tenk på de som har finnet opp teip. Tenk så sykt rike de er i dag. Jeg er den personen som alltid ser og prøver å plukke ut de med mest sukker på. Den her har jeg kjøpt. Altså, hvem jente trenger ikke barberskum? Jeg elsker barberskum. Jeg elsker alt som har med sånn velvære å gjøre. Herregud, så jeg koser meg. Med kjeks og med te. Den her kjøpte jeg fordi at mamma bruker den her, og hun er så fornøyd med den. Det er Scholl sin sånn der velvet smooth, altså sånn for beina, sånn elektrisk, sånn du kan file beina. Det er jo en kjempefin julegave til hvem som helst, for det er sånn type ting folk ikke har før de tenker at det er smart.
Det her er fra Skin Academy, alle de maskene jeg har kjøpt, og det er Argan Oil Gel Eye Patches. 4 stykker kan også deles opp, så at du liksom gir en dag, og så en annen dag, kanskje en sånn lørdag, fredag-lørdag ting, som gjør seg klar for helga. Helga? Helga, sier vi her. Så nå tror jeg egentlig bare at jeg skal fortsette å pakke inn alle disse gavene til Stuart. Jeg har til og med tatt med Maybelline sin Age Rewind, nei, det er ikke den heter. Instant Anti-Age Erase Concealer. Det her er ikke frekt med en Stuart, den her er veldig god. Så skal jeg selvfølgelig også pakke inn julegavene som jeg har kjøpt. Lille kula mitt til 8 kroner. Dette var en ting som jeg kjøpte til meg selv. Jeg har kjøpt 2. Altså, den ene her skal jeg gi i gave til my makeup-loving friend. Og den her skal jeg ha selv oppe på beauty-rommet, for jeg har lyst til å ha mange av de her oppe på hverandre. Jeg kan vise dere det ved en annen anledning. Men jeg skal i hvert fall ha de her oppe på beauty-rommet. Så jeg har hendene fulle med juleverst i dag, jeg også. For det er faktisk ikke sånn at det bare er Stuart som skal være heldig å få en julegave. Det som Loco og jeg skal gjøre er å gi en av dere alle disse tingene. Altså en komplett julekalender, enten om du velger å vil ha den selv, eller om du velger å pakke det inn og gi det bort til noen andre, så skal i hvert fall en heldig vinner få en hel julekalender. Forhåpentligvis alle tingene som jeg har valgt. Hvis ikke det er alle de tingene jeg har valgt, hvis det er noe tomt på lager eller sånt, så bytter man nok ut det med noe annet. Men det skal i hvert fall være en komplett julekalender med 24 gaver. Og det er så gøy, da kan dere gå inn på Instagram, min Insta som er her. Alt av regler og alt som vil stå nede i infoboksen, og det er også en direkte link både til Siadems og til min. I tillegg til alt det her, nå blir det mye informasjon, så vil Loco ha en landingsside. Dere husker det jeg gjorde forrige gang, så hadde jeg en landingsside, altså sånn at du kunne gå direkte inn på mine favoritter som de har hos seg. Hvis du går inn på den siden, som jeg også linker nede, så får du 20% på my favorites. Og når vi ser what kind of products they have, så er vi veldig glad for det. Det er kjempegøy, og jeg har hatt en kjempekoselig dag. Jeg kommer til å fortsette å ha en koselig dag, og pakke, og pakke, og pakke, og drikke te. Så jeg håper selvfølgelig at dere har lyst til å melde dere på, oi, den giveawayen, og at dere har lyst til å være med på jula med meg, og ta oss og del med meg nede i kommentarfeltet hva dere tenker om Vlogmas. Jeg sier tusen takk til Loco som har lyst til å gi hele den julekalenderen her til noen der ute. Det gjør meg veldig glad i hjertet mitt. Og tusen takk til du som så på, som var med meg både herfra til Tønsberg tilbake og rundt omkring. Takk for at dere så på, vi snakkes veldig snart igjen. Ha det! Den her skal jeg gå med resten av kvelden. Hei!